Hvordan er det? Nei. Hva er det vi gjør nå? Tenne. Da skviser litt tenning imellom. Det er fint det. Jeg vet da. Vent. Sånn det blir. Og J-Dog og Erlend. Venter i bil. Arnas leiebil. Hei. Hvordan er det i grek? Har du snakkeforbud? Kan du tegnspråk? Hvordan skal vi kommunisere det? Sender du meldinger? Sender du mye meldinger? Har du blitt flink? Skal du høre en vits? Til du flirer? Ok. Er du våken du da? Ja, jeg er ganske trøtt i hvert fall. Hvorfor er du trøtt? Har du vært oppe tidlig du? Stod opp tidlig for ut å finne platebutikker. Og så fant du? Jeg greide det. Få se hva vi fant da. Første utgaven av Daydream Nation med plakkis for 100 spenn. Bra deal. Så da var Hellas-turen verdt det. Turen er redda. Perfekt. Så kan det bare gå en vei. Og det er til Tyrkia. Ja. Jeg har noen pitstops da. Ja. Jeg skal ha på meg briller. Ta på deg brillene til det blir bedre på film da. Nei, du, nå er feil vei. Det ser ganske rart ut. Ja, sant. Det var jævlig god. Jeg kan snakke med Thomas igjen, for han driver og flekser tenner og sånn. Tøft, det er Lars. Han er jævla slapp inni kjæra der. Ja. Så vi ellers har en ny oppdatering når vi er fremme i Patra. Hvis vi kommer frem til Patra, blir det første i kveld.